kommer Harald Berg opp med blomsterbukett, og fra den andre siden Egil Sævereide. Kåre Lindbo i midten er 36 år gammel bare, altså av de yngste finaledommere vi har hatt. Så når vi spilte, så var det ikke, spilte vi ikke om penger. Det var ikke lønninger, store lønnsbudsjett. Vi spilte for ære, og nå er det jo store klubbene, jo store bedrifter, og drives av profesjonelle folk, og sånn sett så er det jo stor forskjell på nå og da, men rent fotballmessig så er det det samme de går ut på, sant? Klart, fotballen har utviklet seg. Det har de gjort. Men når jeg ser tilbake på for eksempel den cupfinalen i 75, så var det ikke så, det var ikke så galt. De spilte bra da også. Jeg spilte som på midtbanen. En såkalt bakerste mann, som det heter den gang på midtbanen. Der jeg var mye bak, hjalp til og skulle støtte opp frem i angrep. Så det var mye frem og tilbake, mye løping. Og jeg var vel den på laget kanskje som hadde best kondisjon, så jeg ble jo satt til de oppgavene, så krevde jeg, kan du si, mest løping. Det var en fin gjeng med noen unge spillere og noen litt eldre etablerte spillere. Harald Berg var jo kommet hjem fra Holland som proffspiller, og Arne Hansen og Tei Mørke var jo kommet hjem fra Rosenborg i Trondheim og spilt der nede. Vi var en god blanding av ungt og gammelt, og miljøet var veldig godt. Ja, som resultatene viser seg, så gikk det jo for så vidt greit. Men det er klart, når du begynte å komme opp og begynte å møte Skeid og Viking og de store lagene, så var det jo mer komplisert og vanskelig. Men ja, nerver ville jo alltid være foran en cupfinale, sånn viktig kamp. Men det var vel heller det at vi gikk på banen for å skulle ta en revansj. Kampen lå jo for så vidt og vippa lenge, helt til det målet, første målet kom, som han Stula skåret. Han kom jo inn da litt ut i andre omgang, i stedet for O. Andreasen. Og kom da inn og gikk da på et innlegg fra meg på en stupheading, så gikk over keeper. Vi ser situasjonen, Arild Olsen legger inn. Det er stupen Solhavien i kamp mot Austevik og Hans Høie. Og Bodø Glimt leder 1-0. Og det er godt 25 minutter. Nei, det er jo alltid så artig, spesielt i ettertid, å se at man har bidratt med en målgivende pasning, så det var det innlegget som kom. Så det er jo artig å tenke på i ettertid. Større og drøye ledestyrka det. Da Bodø Glimt å se på publikum her, og se på Bodø Glimt innlengere. Og etter den 1-0-skåringen så var det vel kanskje litt mer ro i laget. Og da Arne øka til 2-0, så var jo det hele avgjort egentlig. Arne Hansen, han fikk all verdens tid, og Tor Olav Vik, se på han her, han løper til gal side, og det blir klar bane for Arne Hansen, som dundrer til helt nede på høyre side, og det er 2-0, Arne Hansen, og det er en voldsom begeistring her på Ullevål, og det er 3 minutter igjen å spille, både Glimt leder 2-0. Det er første gang et lag nordfra er på Ullevål å spille cupfinale, og det er selvsagt første gang at vi får en cupmester fra våre nordlige landsdeler. Og det er så moro at det er Bodø Glimt, som jo har vist lenge at laget hører med blant de beste i vårt land. Men spillet går, vi må ikke glemme spillet, for all del. Paul Reine. Svein Hammerø. Blir for alene. Arild Olsen ordner opp. Et øyeblikk er stadionuret på Ullevål stadion oppe på 45. Det vil si at annen omgang er... Mottaket var egentlig helt unik. Noe som jeg ikke har sett i ettertid. På de 30, over 30 årene som er gått. Det var fullt kaos på flyplassen. Og folk, de stormet jo flyet. Og de hang jo både i vinga og i trappet. Og det var nesten umulig å komme seg ut av flyet når vi kom hjem. Så det var en kjempestor opplevelse. Det var folk fra flyplassen og helt ned til SAS-hotellet, der vi hadde liksom ankomst
velkomstfesten da. Så det var veldig unikt, en unik opplevelse å se den i festen som var for Glimt da. Glimt har betydd veldig mye for nordnorsk fotball, og for å integrere, kan du si, nordnorsk fotball inn i allnorsk fotball. Det var jo sånne småkjendiser når vi nå for ut rundt i Nord-Norge og spilte, så var det jo stor oppmerksomhet rundt oss. Men det er klart, når vi kom helt til cupfinalen og vant den, så ble det jo en helt annen oppmerksomhet, og med autografskriving og alt. Og det var jo bare artig. Det er jo sånn som alle liker egentlig, å få oppmerksomhet. Og jeg tror vi alle sammen taklet det bra.